trykkmåleren. Under dykket er det viktig at du kan anslå hvor lenge luftforsyningen din vil vare. For å kunne gjøre dette må vi ha et instrument som fungerer på samme måte som bensinmåleren i en bil. Dette instrumentet er en vanntett trykkmåler. Trykkmåleren er forbundet med en høytrykkslange til første steget og forteller dykkeren trykket på luften i flasken. Sektoren av trykkmåleren nær null er vanligvis farget rødt. Dette området er ansett som dykkerens reserve. Når trykket faller innen denne sektoren, er det som at bensinlyset på bilen skrur seg på. Det er på tide å komme seg til overflaten. For å forebygge at luften rømmer om instrumentet eller slangen feiler, er koblingspunktet bare et lite hull. Dette betyr også at nålen i måleren faller eller stiger sakte når vi åpner flaskeventilen eller tømmer regulatoren. I tillegg til mekaniske trykkmålere med en roterende nål, finnes det også elektroniske versjoner som ikke trenger å være koblet med en slange, fordi de bruker radiosignaler fra en sender som kobles til første steget. Akkurat som at du ikke kan dra på en reise uten en bensinmåler, kan du ikke dykke uten en trykkmåler.